Alt begynner med deling. Det er nok derfor noe av det første vi lærer oss, er å dele. Noen ting er skapt for å deles. Enkelte ting vil vi helst ha for oss selv, mens andre ting må vi bare dele. Vi merker fort om vi burde ha delt noe. Eller når vi burde latt være. Historier vokser av å deles. Opplevelser blir bedre av å deles, og gleder blir større av å deles. Så det er kanskje ikke så rart at mange vil være med å dele Coop også. Nå har vi eiet av 1,1 millioner medlemmer, og vi har plass til mange flere. Coop, litt ditt.